Velkommen til operan, til årets vakreste eventyr, og det er et seminar, to dager, om filantropi og sosialt entreprenørskap. Og SE-piloten har da en workshop, og vi har stand, hvor vi informerer om hva stemmer fra grasrota mener om sosialt entreprenørskap. Så vi synes at det er veldig viktig at det er ikke bare politikere som med makt og folk med penger som skal definere hva sosialt entreprenørskap er. Vi synes at det er viktig at folk som jobber med dette feltet sier sin mening. Så vi driver en kartlegging av sosiale entreprenører hvor de som hvor de blir fotografert og kan skrive hva det er ved sosialt entreprenørskap som engasjerer. Og så blir det en del av en handlingsplan for sosialt entreprenørskap som er en gave til våre myndigheter. Og den skal Trond Giske få. I utgangspunktet så er det jo da sånn at i denne sammenhengen så er jo jeg ingen, og egentlig så er jo bytten heller ingen i dette store beslutningsapparatet. Og det vi gjør er jo da å påta oss et ansvar som vi egentlig ikke har noe med. Fordi det er noen andre som sitter høyere opp i systemet som skal gjøre dette. Etter 10 minutter samtale med Arbeidsdepartementet så forsto de at det de har mulighet til nå, det er å lage den første handlingsplanen som er basert på utøverne. Og det de får er en hel masse innsats og en hel masse i et dokument som de kan gjøre hva de vil med. De kan skrive og ordne og strukturere dette etter sin form etterpå. Men de får en hel masse. Og det mangler kunnskap i Norge. Så i stedet for at de nå skal leite etter all denne kunnskapen, så får de det overlevert i august fra en masse mennesker som har gjort det. Jeg er Anne Sørensen, og jeg er her fordi jeg har flere hatter. Jeg jobber for en organisasjon som heter Star of Hope, som driver med også mikrofinansiering, men vi har 200 prosjekt i 15 land. Og så sitter jeg i et styre som for en forening som heter Lite og Mye, og vi har norske investorer fra norsk privat sektor som går inn i Ghana og driver med mikrofinansiering der. Så det har vi gjort i et par år nå. Så sosialt entreprenørskap er jo viktig for oss. Hva er det ved dette feltet som engasjerer deg da? Hvorfor er du begeistret for sosialt entreprenørskap? Det er vel flere ting. En ting er at one individual can make a change. Vi har, når du jobber med bistand så møter du slike mennesker hele tiden. Og du ser hvilke ringvirkninger det har hvis de får de mulighetene som er nødvendige for å kunne spre dette budskapet videre. Et eksempel er en som jeg møtte for mange år siden som heter Craig Kielberger, som i en alder av 12 år leste en artikkel om et barn som ble drept fordi det jobbet mot barnearbeid. Og han ble så sint at han ville gjøre noe med det. Han var 12 år, nå er han 26-27, og er nominert til Nobels fredspris for fjerde gang. Og det er nå en organisasjon som han da startet som 12-åring, som omfatter 1 million mennesker, ungdommer over hele verden, som har bygd over 500 skoler. Så det er ett barn som leser om et annet barn, og som blir, gjør noe med det. Det synes jeg er flott. Fantastisk. Har du et budskap til norske myndigheter? Jeg synes det kryssningsfeltet mellom bistand, altså frivillige organisasjoner og privat næringsliv, det skjoldet mellom de to delene bør gjøres tynnere, og det gjør det jo nå. Men at samarbeidet mellom oss bør utdypes ytterligere, synes jeg. For det er i det feltet der pengene også kommer inn på en litt mer sånn business-måte. At det virkelig kan skje forandringer. At kvinner får muligheter, synes jeg. Tusen takk skal du ha. Kan du fortelle hvem du er og hvor du kommer fra? Jeg heter Andreas Boman Larsen og jeg er med i Prospera. Og så i tillegg så jobber jeg i næringslivet, så dette er noe jeg gjør på frivillig basis. Og Prospera hjelper sosiale entreprenører og veldedige organisasjoner. Hva hjelper de med? Vi er en samling eller et nettverk av personer med mange ulike typer kompetanse. Vi har folk med økonomer, ingeniører, mediefolk, designere, stylister, som bruker sin kompetanse her fra Norge for å hjelpe sosiale entreprenører og veldedige organisasjoner å bli enda bedre.
Vi tror at man kan gjøre en stor forskjell fra Norge, selv om man er i full jobb og har annen karriere og så videre. Men man kan gjøre en bidra med sin kompetanse og gjøre en stor forskjell for mange mennesker. Hvorfor er dette viktig for deg personlig? Ja, godt spørsmål. Altså, jeg brenner for dette her. Jeg tenker litt sånn enkelt at det er en veldig urettferdig verden vi har. For det er flere milliarder mennesker som lever for nesten ingenting og i absolutt fattigdom. Og vi kan gjøre en forskjell for dem. Jeg har lyst til å være med og bidra til det. Og ikke bare bruke mitt liv på å fokusere på min egen karriere og mitt liv, men gjøre en forskjell. Og det ser jeg da, med det som vi har fått lov til å være med i Prospera. At vi har fått hjulpet mange barn og forandret livet deres. Og det er utrolig meningsfullt og blir bare mer og mer drivkraft for det jeg gjør. Hvem er det som kommer til dere? Det kommer ofte små veldedige organisasjoner. Eller sosiale entreprenører. Det er ildsjeler som har startet et lite arbeid, enten i Norge eller i utviklingsland. Og så ser de at de kunne tenke seg litt backing, det er kritisk kompetanse de mangler. Enten det er IT eller businesskompetanse. Og så ser de at de ønsker å koble seg til Prospera og få bistand på den måten. Har du et budskap til myndighetene om sosialt entreprenørskap? Jeg tror dette er ekstremt viktig. Og jeg tror det er et stort uforløst potensial i Norge. Jeg tror det er så mange mennesker som har et engasjement, et samfunnsengasjement, ønsker å gjøre en forskjell, men som ikke vet helt hvordan de skal gjøre det. Og hvis myndighetene kan være med og iverksette og tilrettelegge for at man kan frigjøre dette potensialet, så tror jeg man kan skape fantastiske ting og gjøre en veldig, veldig stor forskjell for mange mennesker. Tusen takk skal du ha. Kjempebra. Da kan du si først hva du heter og hvor du kommer fra. Jeg heter Anne-Louise Hubert og kommer fra Oslo. Hvilket prosjekt? Jeg er 21 år. Hvilket prosjekt er det du er engasjert i? Jeg er engasjert i mitt eget liv, kan man si. Men det startet med en backpackingstur for 2,5 år siden, 2008, helt alene i Kenya, kom til en landsby. De hadde ikke mat på barneskolen, og barna var sultne. Startet jeg å hjelpe dem med det, og etter det så har prosjektet eskalert veldig. Og jeg har hjulpet den landsbyen og fem andre landsbyer med skolemat, brønnboring. Så jeg har startet en bedrift med damene som lager vesker, som jeg driver og selger i Norge og får inn i butikken og motebransjen og alt sammen sånn. Så jeg startet en stor konkurranse for mellom 100 av damene der nede da, om å gjøre og plante flest papaya-trær og eukalyptus-trær på ganske kort tid da. Så på et halvt år fra august i 2010 til jul, så hadde de klart å plante 10.000 trær, som er kjempeverdifulle, fordi de får masse papaya som er kjempegode og selger godt, og de kan bli millionærer hele gjen. Så det er det jeg holder på med. Veldig kort fortalt, men det er mange detaljer. Hva er det som er drivkraften din? Det er to ting. For det første så har jeg mulighet til å gjøre noe. Jeg har en mobil, jeg har Facebook, jeg har venner i Norge. Og for det andre så nytter det. Jeg ser at det betyr enormt mye for de der nede når de faktisk får vann, og aldri i historien har hatt vann tilgjengelig før. Og når de har penger, så kan de sende barna sine på skolen og sånn. Du som er så ung, har du et budskap til andre unge i Norge? De kan gjøre akkurat det samme som meg. Det er ikke så vanskelig. Man må bare sette i gang et sted og følge drømmen sin og tro at det er mulig. Ikke tenke begrensninger, bare tenke muligheter. Har du et budskap til norske myndigheter om dette? Du jobber jo innenfor bistandsbransjen. Ja, jeg synes de burde bli flinkere til å satse på mindre organisasjoner som kan utrette veldig mye for veldig lite penger. Da. Jeg har selv utrettet, det er jo snart 10.000 mennesker som har fått vann fra den brønnen vi har bor i. Den har ikke kostet så mye, altså. Og delt ut 300.000 måltider til skolebarna, og
bygget et barnesenter og gjort masse andre ting for en halv million kroner. Og jeg vet at det er mange andre der ute i Norge som kan gjøre akkurat det samme som meg for en veldig liten sum penger da. Så jeg tror myndighetene burde bli flinkere til å støtte sånne tiltak da. Mm. Ikke bare de svære organisasjonene som, hvor det blir slukt masse penger inn i lønn og flyreiser og ditt og datt. Mm. Og fine biler og kontor. Ja. Alle pengene jeg samler inn, de går rett til prosjektet. Sånn som nå har jeg en kampanje på Facebook. 38 øre gitt inn på kontoen. Da får ett barn skolemat, ikke jeg. Mm. Alle pengene går rett frem, og andre utgifter, for det er det jo, det betaler jeg selv. Mm. Yes. Tusen takk skal du ha, det var veldig bra.